Hei alle sammen, Ski og Racing Team har vært på Fauske nå de siste dagene. Det er jo NM del 2 her oppe. I dag har det vært, når vi kom på stadion, minus 3 grader, og det snødde jo ganske kjapt etter hvert, og luftfuktigheten var bortimot 75. Det vi holder på å gli er, på de lengre løpene, så vil jo alltid LF Grafitt være svært gunstig. Nå går jo 3-mila og 5-mila for jentene senere i dag, og vi anbefaler LF Grafitt konstant til de som har valgt det. På gli så har vi hatt en kombinasjon med 50-50 mellom HF-filett og HF-gul. Men utover dagen så kjørte vi 70% gult og 30% filett, ettersom det også ble varmere utover dagen. I dag så har vi hatt på sprinten en kombinasjon med C110 kloss rotorkorka inn, sammen med C22. Dette fordi at vi må prøve å skape en hardere såle, altså en hardere binding til C22, når det har gitt kjempebra treff. Vi har også hatt 1 mm rett på baksida til de aller aller fleste, og vi har gjort, hatt kjempebra treff i dag. På festet så har vi hatt, lagt et tynt lag med HF-fiolett klister, og så har vi da på de som startet aller tidligst lagt HF-fiolett, og de som startet senere, sånn som 5-mila, så har vi lagt et lite lag med HF-rødt, og HF-fiolett dekket da oppå røde, ettersom det da blir varmere, det blir blankere spor, og da er det alltid gunstig å ha en mykere voks. Men det er også viktig at man dekker HF-rød, ettersom den kan være litt aggressiv da, når det er nysnø som det har vært her på Fauske i dag. Følg med Skigo videre på skigo.no, Facebook og ikke minst Twitter. Vi hørs. Hei!